ja, det er mange, men tre kanskje. Ferdinand, eller heter den Oksen Ferdinand, jeg er ikke helt sikker. Den husker jeg veldig godt fra jeg var helt liten, og da jeg lærte å lese og sånn. Den likte jeg godt fordi at han var så snill, han Oksen, selv om alle forventet at han skulle være Owen. Og så tror jeg Astrid Lindgren kommer ikke unna Brødrene Løvehjerte. Den gjorde dypt inntrykk på meg. Og så tror jeg Momo, Kampen om tiden, med Mikael Ende. Nettverk? Nei, jeg har jo lest hvertfall de to siste. Oksen Ferdinand får jeg ikke tak i. Hvis noen kan trykke opp igjen. Hvor viktig er det for kompisen at ungene blir gode lettere? Ja, vi leser i hvert fall ganske mye hjemme hos oss, og synes jo at litteratur er et viktig vindu, både inn i deler av verden man ikke kjenner, og hvordan andre mennesker tenker, og man lærer veldig mye sånn av hvordan verden fungerer, hvordan mennesker fungerer, og hvordan en selv fungerer. Så det er så er det gøy, ja, ikke minst. Så jeg tror det er veldig viktig å lese det. Takk skal du ha. Takk skal du ha.